Jeg vil få lov å presentere vårt Cleanline rennesluk. Det et sluk som ligger i dusjen. Smalt, breddetilpassningsmuligheter ifra det området her og hele veien ut til 1,30 meter. Vi har en enkel hårsil for å rense sluket. Vi har satt på membranduken på vår fabrikk, slik at lekkasjer gjennom slukmansjetten her ikke et tema lenger. Når det gjelder design på slukrennene, så kan man velge mellom Cleanline 20 med en mørk kant eller en kromkant. Vi har Cleanline 60 med en kromkant og en sort kant, slik at designfriheten i baderommet kan tilpasses fliser og interiøret ellers.